Det finnes flere versjoner av Python, og det er flere som lager Python-systemer. Et veldig vanlig brukt, det er noe som heter Anaconda, så jeg prøver å søke på Python, også Anaconda. Og så trykker på Enter. Python Anaconda. Og der står det 'Download Anaconda now', og det er den jeg prøver på da. 'Download Anaconda now'. Og da kommer vi til dette nettstedet, og vi kan ha Anaconda for Windows, for Mac og for Linux. Og jeg ser her at det står at vi får superpowers når vi bruker Anaconda. Det er et bra, profesjonelt system. Brukes veldig mye i forbindelse med numerisk matematikk, og det er en del som er innebygget eller som blir lasta ned samtidig, så det er ikke så dumt å bruke Anaconda. Det som er kanskje litt ulempen, det er at det er et veldig stort og tungt system. Ok, hvis vi nå ruller litt nedover, så ser vi at vi har Anaconda for Windows. Og vi kan også velge da denne hvis vi bruker Mac og Linux, den der. Men nå sitter jeg på en Windows-maskin, og det er Anaconda versjon 4.4.0, det her. Og 2.7-versjonen, det er en gammel versjon som ikke blir brukt så veldig mye mer nå. Nå så bruker de fleste 3.6-versjonen. Og jeg tror ikke det er så farlig om vi bruker 64 eller 32-bit. Jeg kan jo da prøve denne 64-biten her. Jeg kan bare ta og så sånn. Så da trykker jeg på den. Og vi behøver ikke å taste inn denne mailadressa her. Så vi sier 'no thanks'. Men vi må avgjøre om vi skal kjøre eller lagre. Så jeg velger nå at vi skal lagre. Lagre som. Og jeg har en Dropbox hvor det er greit å lagre ting. Nedlastinger. Og der har jeg da en mappe som heter Anaconda. Så jeg tar også legger den der sånn. Så da svarer jeg her at vi lagrer der. Og dette går ikke så veldig fort. Nå står det at det er bare tatt 9%, og det er igjen 9 minutter. Så jeg har en veldig treig internettforbindelse nå. Så da venter vi litt til den nærmer seg 100%. Vi venter altså ca. 10 minutter, da. Nå har den gjort ferdig lasta ned 92%, og det er igjen bare 46 sekunder. Så vi får vente litt til. Nå har den lasta ned 97%, og det er igjen bare 14 sekunder. Så nå er det 99%, så nå har han lasta ned hele. Jeg vet ikke om det er 437 megabyte han har lasta ned. Det tviler jeg på, men vi får se. Hva er det han gjør nå? Kjører sikkerhetssøk. Og nå er da dette her lasta ned. Og det er 440-versjonen for Windows, og det er Anaconda 3. 4.4. Ok. Og nå ligger den på det stedet vi hadde her i sted, så vi kan jo da rett og slett kjøre det programmet, da.
Det er en exe-fil nå. Og her sier den at vi er i ferd med å sette opp installere Anaconda 3.4.4, så da tar vi neste. Og her er det bare å si at jeg er enig i det her. Og vi kan godt ta for alle brukere. Ikke bare jeg som skal kunne bruke det programmet der. Neste. Vil du tillate? Ja, vi vil jo tillate den at den skal gjøre det, så vi svarer ja på det spørsmålet. Og se programdata Anaconda, det er det stedet han legger den på. Og det er greit nok det, vi kunne lagt den et annet sted, da må vi browse og velge et annet sted. Men se programdata, det er sikkert helt i orden. Det er det dette programmet da foreslår da. Tar vi neste. Add Anaconda to the system path. Ja, det... Jo, det som er her, register Anaconda to the system. Jeg er litt usikker på om vi burde klikke på den her. Gjøre sånn. Not recommended. Han sier da at vi skal åpne, starte Anaconda med Windows startmeny. At det er bedre. Ok, når den til og med kommer i rødt her, så velger jeg da bare å velge den nederste, ikke den der. Og så skal vi da starte ved å trykke på startmenyen i Windows. Så da sier jeg install, og da starter den med å installere programmet. Her kan vi jo da bare vente og se hva som skjer, så jeg stopper recording så lenge da. Han bruker fryktelig lang tid, nå har han kommet halvveis omtrent, og nå må det ha gått 10 minutter. Så da bare stopper jeg recording igjen. Ja, nå har det gått 10 minutter til, og da begynner det å nærme seg slutten her. Og der sier den at det er completed, show details. Nei, tar vi next. Og learn more about Anaconda Cloud. Nei, jeg tror ikke vi gjør den. Nå tar vi finish. Og da skulle dette systemet være installert. Så da lokker vi inn det her. Og så prøver vi da også ser om det går an å få tak i der har vi Spider. Det er slik den ser ut. Og dette er altså da Anaconda. Prøver vi å starte den. Og det går veldig lang tid å starte. Det er ikke noe sent når det kjører, men nå så... Så ser det da sånn ut. Så det er liksom starten på at programmet starter opp her. Og Windows-brandmuren har blokkert noen da sier jeg tillatt inngang, tilgang da. Ja.
arbeidet noe sånt nå. Bare skal ta den ned litt grann, så vi ser mer. Sånn. Og her har vi da at vi kan taste inn programmene våre. Her så har vi konsollet. Det er her vi kan gjøre ting da. Kan vi prøve å skrive et veldig lite program? Print. Hallo verden. Og så må vi da, jeg kan se om vi kan prøve å få større skrift her. Ja, jeg fant i farten ikke ut hvordan vi skulle få større skrift her, men ok. Her har vi da verdens enkleste program. Print, hallo verden. Og så save vi. Da er det file. Og så save as. Og jeg tar og saver på Dropbox. Og der har jeg Python-programmer. Og så kaller jeg det programmet her for et eller annet. Test. Spider. Og så legger den til da den riktige etternavnet her sånn. Så tar vi lagre på den. Og så trykker vi på F5. Det er run. Det er F5. Da skriver den hallo verden der med verdens minste skrift. Så hva dette er for noe, det er jeg ikke helt sikker på, den her. Men her har vi editoren, det er der vi skriver programmene til venstre, og vi kan altså velge om vi skal gjøre den litt smal eller stor da. Og her har vi konsollet, der resultatene vises. Det var her vi kunne, i konsollet, at vi kunne ta en og en linje. Vi kunne si at navn er like Jens. Og så trykke på Enter. Nå husker den at navn det er Jens. Så vi kan si print navn. Sånn. Og så Enter. Da skriver den at navnet var Jens. Ok. Her har vi editoren, tekstbehandlingssystemet, der vi skriver programmer, og til høyre her nede, vi kan bare gjøre den her stor. Og her har vi da konsollet, der hvor resultatene kommer. Så da har vi klart å installere denne Anaconda-programmet, som vi kan lage programmer i Python med. Det jeg må sjekke ut, det er hvordan får vi litt større skrift da. Men det var det jeg hadde tenkt i den videoen her sånn.